Hesa bøkina kjøpte jeg meg i 2014 og i en handler nere i Runavik her som man her som bøker vil ha seltet, det var brukte bøker. Hette Matteus har evangelium etter tøying pastor Skrøders fra 1823. Evangelium Sancta Matteusa av førest og dankst. Givet ut og på prent av tog danska bibels selskapen. Så at åren førest blei førest skrivemål blei systematisera Randers 1823. Så det til at Hans Christian Matras han har sett det sammen just det her. Her skriver han så Evangelium Sancta Matteusar. Så han brøyte det. Skrøter skriver M-A-T-T-H-E Matteus. Men han rattet det til nutøyer først. Matteusar. Det ikke rett. Prenta jeg tøying Skrøders 1823 og jeg prenta av vimerkingarna. Grøytur hånden vi inngang i åralista hevur Christian Matras. Ljósmynda utgava av prenta av bøkene. Emil Thomsen, Tórshavn, 1973. Så her har vi etter det som Skrøder hever prenta, eller lete prenta, Evangelium Sancta Matteusa. Ja, her har vi først King James. Evangeliet sambart Sankt Matteus. M-A-T-T-H-E. At det T-H-I her, det ikke ur enskun, det ur griskun. Av griskun øyder Matteus Matteo. M-A-Thod, eller altså T-H-L-J, E-O. Så heter det rett, det her. Det er ikke gælvis nere i høver. Heter reformasjons... heter reformasjonsandan, vårstu. Her som vi reformatører standa. Vi standa slett ikke saman vittekun. Alexandrisk og klottun. Iver høver ikke. Fortale. Den siste herr pastor J.P. Skrøder, som en innfødt ferøboer, efter selskapets begjering besørget, av iver for Guds års utbredelse og av kjærlighet til sine landsmenn. Ja, hatta kjenner jeg Skrøder til. Iver for Guds års utbredelse og kjærlighet til våre landsmenn. At han skulle få at han ratta Guds åre. Og det som nå for å sette meg gjerne her til å vise at jeg kom til at Skrøder ber føreske King James vittnesbord, og han vittnar i møte Victor Danielsen og Jakob Dahl. Han vittnar i møte dømen. Han dømer der som två falsklærande lorst enda klottar. Og dette viser til at Guds år tar det kom ut av føreskon, og en skrivemål ble systematiseret, så var det en textus receptus tøying. Godt nok tøydianda ur danskon. Og teksten her, i høyre kolonne til den danske teksten, han akkurat som i kong Kristian sin satta bibel fra 16 og 40. Til den teksten, jeg har hukt i jøkken til akkurat lykka. Men han er så tøyt til vårt at her i vil førest, og i 100 år, fra 1823, inntil at her kom ut i 1930, var ikke tatt kom, jeg halte det.
Fyrst 20. alt, 1930, 36 her og i 100 år hadde føringar Guds år rønt og rætt. Etter Textus Receptus, som kan så istidlast vi kong Kristian den satta, King James her, Luther hver erste gau, han ligger her, Luther, så istidlast vi her, og til Textus Receptus, til teksteren som han sjálfur Desiderius Erasmus byrjaði på og utgav i 1516, men som menn arbeider videre på at systematisere og sauna til teksttypene som heter Textus Receptus fra Antiochio, Byzantium, herbønt. Og så kom Robert SDN, Robert Stefanus i 1530, han utgav en versjon her, men så kom en som Theodor Besa i 1500 og 98, vi synne 3 utgaver her, som han er funnet på seg, og han har brukt King James to gjerne. Den danska nok tutt etter teksten tja Erasmusen, og det gjør det Luther også. Men her så eventyrliga lydel moner altså, nastan angel. Ja. Så at det som jeg har gjort, til det jeg skal si at det at rettelig tuljane fikk jeg meg disse bøkene her, for jeg røysa meg her. Jeg fikk meg en bøk i 2011, og et heftig av førske King James, og jeg leser bøker om disse ting, og så skriver jeg av hessa, hetta manglar edla veru sett spurning vi, og i Alexandriskun Biblion i Gasareion. Biblion og i Gasareion, her bruker jeg Gasareion, svarst du. Jeg bruker ikke Gasareion i Biblene. Ikke talender om. Så her har vi vært, du varst du tjøk noen, jeg leser bøker, du varst så kritisk år, jomfru. Jeg skriver spilt, til jeg tar og spilt til året, du varst tar brukt år som ikke er noe gau. Og så har vi kort sånn tags her på en sånn merker, så at jeg kan finne ting. Her er til døms fyrstefødte, du varst. Ja, 8-25, fyrstefødte. Og så har vi vært i jøkkenen her, du varst. Nå er det til at Skrøter gamle, han har bare tutt Matteus. Det vil si at jeg har vært i jøkkenen Matteus evangelium her, og valgt mer 14 dømer ut. Sankt Matteus, etter Skrøter 1823, ber føreskur King James vittnesbord. Og vi får så at hitja til sin her 14 her. Og lesa det jo her, samanbera vi føreskur King James, og viser til at hese bæger kloddaner her stande ikkje av samme grundarleie. Tar stande av alexandriskun grundarleie, egyptiskun sande, hette er Guds år, hette er Guds år, hette er Guds år, hette er Guds år, og hette er Guds år. Hese bæger hava ikkje tutt røttu tekstnar. Hesa bibelnar her kunne leggjast om man akvarjera, heter øyn og sama bibel, heter Alexandrist svass, og hinnar kunne allar saman leggjast om man akvarjera til den sanna bibelen. Ta gjev vi der skilja, gjer så vel. Det fyrsta som jeg vil vise av, det er langt i fyrsta verset. Hikk. Evangelium Sancta Matteusa. Det fyrsta kapitlet. Han skriver bare bønt fram som han tåsar, varst du. Jesu Kristusar, Davids sons, Abrahams sons, men hikk, Jesu Kristusa, sørst du hvordan han skriver Kristus? Han skriver søren den som er CH, akkurat som av danskun, akkurat som King James, akkurat som Kong Christian, og akkurat som Luther Østen skriver i, CH for Kristus. CH, ikke K. Og det her var vi sjåvand i Østen her, at der bøk Jesu Kristus.
Hvor har vi gjort det? Ja, til for å skjere det ut i pappfyrdar, at dette er ikke en moderne bibel. Bibelen er ikke et moderne fenomen. Hon er ikke en nøytøyerlig bok. Hon skal slett ikke røya at nøytøyer altene i høver. Hon skal bare skjere det ut i papp, at hon er utanfyrir. Hon er nekka evigt, og hon dansar ikke vi så tøyer altene. Hon røyer ikke av seg tøyer altene. Hette er en reformationsbibel, hette er reformationsteksteren, som kom fram til. Hette er reformationsandanen, lika som hette er. Gjør så vel. Nummer 2 til året fyrsta fødda, Matteus 8:25. Matteus 8:25 kjær skrøter, og han kjente henne ikke, til at hon hei født son hin fyrsta fødda. Sørst du? Son hin fyrsta fødda. Halleluja. Så ikke av et dal. Og han kom en ikke nær før hon har 8 son. Fyrsta fødda manglar Viktor. Og han helt seg ikke til henne før hon har 8 son. Fyrsta fødda manglar. Førska King James. Og kjente han ikke før hon har båret fram sin fyrsta fødda son, og han kallar navn hans Jesus, sin fyrsta fødda son. Ja, men det hever skrøter her, sørst du. Son hin fyrsta fødda, av danskon, inntil hon hadde født sin sønn den første fødte. Hvordan kan man skal være blindur for ikke å suttje fyrsta fødda stender her, som fyrsta fødda. Det er det som man skal takka vi. Det er han sjåvande vi. Det tredje er Jesus, Matteus 8:29. Matteus 8:29. Og så i tar røptu og søttu, Jesus til sonur Guds. Kvært hava vit at gjera vi te. Erst du komin her at pøyna okkon fire tøyina. Men her stendur Jesus, sart du Jesus til sonur Guds. Jesus til sonur Guds. Sart du? Vi sykja at Jesus er sonur Guds. Etlo andan kallar han Jesus, kallar Jesus for sonur Guds. Så er det dal. Og så i tar raupa og satt du hva heva vi da gjerra vi til sonur Guds. Sart du? Jesus stender ikke her. Det skal stande her, men det stender ikke her. Viktor 8:29. Og tar røptu hva heva vi da gjerra vi til sonur Guds. Sart du tar takka Jesus ut. Ur Guds åre. Førska King James. Og så i tar Jailav ut sigande hva heva vi da gjerra vi til Jesus til sonur Guds. What have we to do with thee, Jesus, thou son of God, sier King James, som ligger her i ivrig. Nummer 4. Men syndarar til omvendingar, Matteus 9:13. Vi leser skrøter først. Matteus 9:13. Tui er ikke kommen at kalla ratteligar, men syndarar til omvendelse. Men syndarar til omvendelse. Så er det hesen klotten her som heter dal. Det er ikke kommet at kalla rattvisar, men syndarar, punktum. Hesen klotten her som heter Viktor. Tu er ikke kommet at kalla rattvis, men syndarar, punktum. Til omvendingar manglar. Hva nytta det er kalla syndarar, hvis man ikke kallar det til omvendingar? Ja, så hever man bare en rikva av syndaren som fylgja seg. Hva sier så føreska King James? Ja, spyr bort. Tu er ikke kommet at kalla henne rattviso, men syndarar til
omvendingar. Men syndarar til omvendelse. Av danskon, men syndare til omvendelse. But sinners unto repentance. Amen. Nummer 5. Helvetes. Matteus 11:23. Ikke deir og ikke nekka sår piss. Helvete. Og to Kapernaum, som upp høya til himmels, to skal støytast nyer til helvetes. Ja. Så det som klotten her. 11:23. Hentan humanissan her nordre. Og to Kapernaum, og upp erst littur til himmels, og i deir og ikke skal du støytast nyer. Piss og papur. Og to Kapernaum, til himmels er du våren litt opp, sier Dahl, til helgar skal du støytast oman, til helgar, og til jova fytt. Tåra det ikke tåsord litt. Ja, ta tåra det skrøter. Til helvetes. Ta tåra føreska King James, så da fløytar etter ui, til tid vera deiv. Og to Kapernaum, som hervja opp til himmels, skalt vera førd nyer til helvetes. Først i morgen, lemmene. King James. Onge pjatt her tid. Onge pjatt. Stersk, point framlig tala. Helvete til onge anna. And thou, Capernaum, which art exalted unto heaven, shalt be brought down to hell. Sagt du? Heaven, hva motsetningen til heaven? Til hell. Heaven, hell, heaven, hell, heaven, hell. Onge anna. Ikke himmelen, og det jo ikke. Såret satanist piss uppur helvete, tja Viktor og Dahl. Skal bare fortelle deg kun, utan at himprast vi. Erst upphøya til himmels, du skal støytast nyer til helvetes. Flott tjadar skrøtter. Du tutt Guds år. Ta vi hæs på i kloddaner. Ikke. Så det nummer 6 til året Herre i Matteus 13:31. Jesus sier vi teir. Forstå tid hetta alt samalt. Tar søttu vi han, ja, Herre. Ja, Herre. Så det klokken Dahl. Fæta og tid alt detta. Sagt du, her manglar Jesus sier vi tar. Her manglar den fyrre helten òsne. Jesus sier vi tar, forstå til alt detta. Hetta alt samalt. Tar søttu vi han, ja, Herre. Her stender bara, fæta og til detta alt, tar sier vi han, ja. Ja, men her gassar eier undan Wow, gassar eier. Ta bjargar ölluna. Så jeg vil ikke skomma av deg. Det kavhåttene klottar. Her var til fæta alt detta, sier Viktor. Tar sværa av honom, ja. Ja, men gassar eier undan Gassar eier. Ta bjargar ölluna. Legg mærke til at her er ikke gassar eier. Tar sier vi han, kolon, ja, Herre. Ikke mer. Ja, Herre. Og danskon, ja, Herre. Ja. 13:31 føreske King James. Jesus sier vi tar, heva til skilt allar hesar luter. Tar sier vi han, ja, Herre. King James.
bara lukka teka henne vi. Så her var det da. Ur kongsens bok. Jesus saith unto them, Have ye understood all these things? They say unto him, Yea, Lord. Sartu, Lord. Yes, Lord. Og så kallar det han herre. Og det er ikke om det ikke stender i bøypen eller ikke. Sartu. Ta i Guds åre kom ut av føreskon, og ta no øyde føreska King James, så fer jeg aldren og i løyven og attor at nærsta hesar og kalla det Guds år, ty det det ikke. At det Alexandrist vesepapur, hette Guds år, hette Guds år, hette Guds år, hette Guds år, og hette Guds år. At det er myen i her, det er ikke. Nummer 6. Jesus. Sørst du? Navnet Jesus, som de synger om Musa. Elskar det ordentlig, ne? Ja, i Matteus 8:2 manglar det utikkara Bibelen i Gazareion. Talar det kanskje ikke petti ui, ta vet du vel. Skrøter han sier, og Jesus kallaði eitt smá barn til sín og sette det mitt og i middelum tarra. Gamla danska, og Jesus kallte et barn til seg og stillede det mitt iblant dem. Føreska King James. Nå, la meg ferdig til kloddana først. Kloddendal, hva sier han? Og han kallar jeg lydde baden til sønn. Han bæra, ser du? Ikke Jesus. Klodden Victor. Ta røpte han og lydde baden til sønn. Han bæra. Ja, men vi skriver det for stauron. Piss og papur. King James. And Jesus called a little child unto him and set him in the midst of them. Føreska King James. Og Jesus kallaði lúti barn til sín og setti það í migi torra. Jesus, elskar du Jesu navn? Gjert du, alvara. Gamla danska her. Og Jesus kallte et barn til seg og stillede det midt iblant dem. Ja. Her hava det en vittnesbord om textus receptus. Tja skrøter i 1823. 100 år er hos på i klottan her bestemmer han seg til affæra. At toja, den alexandriska teksten tja Vestkott og Horst, gnostiska lorster, vid halda okkur til Guds år. Helst det skrøter? Jo. Nummer 8. Og i Matteus 9, 16-16 her det 3 ting som manglar til klottunum, til året gaue. Og hva kallast to, til nummer 2, og nummer 3 det god. Vi leser skrøter først. Og så ein kom fram og sier vi han, gaue mastare, hva godt skal jeg gjøre at man få til evige løyve? Men han sier vi han, hvor nevner du med gauan? Ongen gauer utan øyn, som god. Kloddendal. Og så her kom fram en maver til hans og sier, Mostare, gaue manglar. Han sier, gaue mostare. Hva godt skal jeg gjøre at jeg kan få evet liv? Men han sier vi han, hvor spyrs du meg om ta gaua? Det er slett det som han sier. Han sier, hvor kallar du meg gaua? Øyn han og gauur. Sørst du? Det god manglar.
Ein tann gaur, ta god, sier Skrøder. Som god. Ongen gaur utan ein, som god. Han ikke fantes jo som mannen her. Plotten Viktor. Ta kom ein til hans her og sier, Mostare, gaue manglar øysten til honom, kvøy til han tutt. Alexandrist vesepapur. Hva godt skal jeg gjøre for å få av et liv? Han sier vi han. Hvor spyrst du meg mitt gaua? Øysten her, når han sier, hvor kallar du meg gaua? Best øyn som gaur, ta god, ta manglar øysten her. Føreska King James. Og så i øyn kom og sier vi han, gaue mostare, kvann gauan lot skal jeg gjøre at jeg må hava av et liv. Og han sier vi han, hvor kallars du meg gauan, til ongen gaur utan øyn, ta god. Som han sier her, som god. Blow it out your nose. Yeah, fella, blow it out your nose. King James, and behold, one came and said unto him, Good master, gaue mastare. What good things shall I do that I may have eternal life? And he said unto him, Why callest thou me good? Trakka som stendur tja Skrøder og førske King James og gammeldansko. Og Luther. There is none good but one, that is God. Det ongen gaur utan øyn til god. Dale Viktor, det ongen fantels ut ikon, tykker skam, råpar det opp i ansiktet. Skrøder galen, du får finger opp. Nummer 9, til Matteus 20:22. Her manglar vi til alexandriska teksten og at være døpt vi til døp som skal være døpt vi. Det manglar. Men sjåvand ikke helt Skrøder. Han hevda sjåvand vi. Vi lesa, men Jesus sværa og sier, Tid vet ikke hva tid bia om. Kunne tid drekka kærlikken tann som jeg skal drekka, og døypast vi døpene tarre som jeg skal døypast vi. Sørst du? Og døypast vi døpene tarre som jeg skal døypast vi. Tannpastren manglar tjattonen, klotten tjattikon som du fylgja. Jeg fætter det kunne det 22. Men Jesus sværa og sier, Tid vet ikke hva det blir om. Kunne de tøma ta skval som jeg skal tøma? Så du som mangler det 17. Og være døpte vid døpen som jeg skal døpte vi. Det mangler ikke tømmen her. Ja, man Viktor sier hva det vi. Det vet ikke hva det blir om. Kunne de drekka kærlikken jeg skal drekka? Sart du? Så er det livet her. Tors være om det kunne vidt. Det kunne slett ikke. Det er så gangen av Bibel. Det mangler her hos nu. Så er det først King James. Men Jesus sverre sier, til vet ikke hva det blir om. Er det til føre for å drekke ur bygaren som jeg skal drekke ur, og at være døpter vid døpen som døpte vi. Tors sier vi han videre fører. Så er det som jeg har farvet her, det er som hese klottan her, tvøyda borstur. Hvor tvøyda der borstur? Tvøyda her ikke tvøyt ratta teksten. King James. But Jesus answered and said, Ye know not what ye ask. Are ye able to drink of the cup that I shall drink of? And to be baptized with the baptism that I am baptized with? They say unto him, We are able. Ja, det vi så sannliga
vi hava Guds år enn ta vi okkon av løgene. Jeg leser ur og går med i okkar hjärsta. Men lever ikke av hver brei øyne, men av hverjum åre som utganger ut av munnen Guds. Øysene heson åren her. Ta visste skrøter utan ekka besvær. Og døypast vi døpene tarre som jeg skal døypast vi. Og døpes med den dåp som jeg skal døpes med. De sige til ham vi kunne. Ja, ta kunne vi reformatører. Tid Alexandriske klottar kunne ikkje. Vende tid til vegna om. Matteus 22:32. Året god skal standa tverrferir. Det stender bare øyna fer i hessen bibelen her. Men skrøter, hva sier du? Jeg godur Abrahams og godur Isaks og godur Jakobs. Men God ikkje godur tarra og dei men tarra og livande. Så du, God ikkje godur tarra. God ikkje god, så du? Til hatt her ord her, god. God Abrahams og god Isaks og god Jakobs. Hette altså dal, vi leser. Ikkje han til, god ikkje god tarra deg, men tarra livande. Ikkje han, så du brøyde han til, brøyde god til han. Feil. Vi sånn og bibeltrykkvand, vi brøyde ikkje et år. Har det ikke respekt for tog, så det hva fikk vi råten inn av bøyn? God Abrahams, god Isaks og god Jakobs. Han ikkje, sagt du atter her, han ikkje god hinna deg, men hinna livande. Det han som skal være god. Og så det King James. God is not the God of the dead, but of the living. God is not the God of the dead. Sagt du? God. Først King James. God Abrahams, god Isaks og god Jakobs. God ikkje god tarra deg, men tarra livande. Ja. God ikkje god tarra og deg men tarra og livande. Så du? Og ikke fantastisk som bauen. Nummer 11. Matteus 3:28 stendur ordet Kristus og i textus receptus og til manglar og i alexandriskon perversionsvese papyru. Her har vi Guds ord etter skrøter. Men tid skulle du ikke vilja kallast rabbi. Tui ein tikkara mostare. Kristus, sagt du? Kristus, og tid allir brøyer. Kristus stendur her. Så det dal. Men det skulle ikke leta tikkun kalla, det skulle ikke leta deg kalla tikkun rabbi. Til at ein mostare tikkara, og tid allir brøver. Ein mostare tikkara Kristus, og tid allir brøver. Kristus manglar. Hva heter Kristus? At antikristus bibler, det har vi sagt tikkum fyrr. Så Viktor. Men det skulle ikke leta tikkum kalla rabbi. Til ein mostare tikkara, Kristus manglar, og tid allir brøver. King James. But be not ye called rabbi, for one is your master, even Christ, and all ye are brethren. Så du, even stendur skråskrift, Christ, even Christ.
Føreska King James. Men vær ikkje tid kallar rabbi, ty øyne mostare tykkara enn ta Kristus, og allir tid brøvur. Ja, Kristus. Nummer 12. Drepsøtter. Skrøder kallar det pestilensa. Matteus 24:6. Ta året manglar og Bibelen dalsøkturs. Tui folk skal reisa seg opp mot folket, og rujtje mot rujtje, og vera skal hungur og pestilensa, og jordskjelv, her og hver. Men pestilensa, sagt du? Hungur, pestilensa, jordskjelv, truting. Man skal alltid telja. 24. Dal. Tya folkaflokkur skal røysast mot folkaflokkin, og rujtje mot rujtje. Og det skal være hungur, og drepsøtt, og landskjolte voja hver. Ja. Så han hevda vi her. Men Viktor 24. Tu tjau skal røysast mot tjau, og rujtje mot rujtje, og hungur og jarskjolte skal være voja hver. Så du drepsøtt manglar. Hungur, drepsøtt, jarskjolte. Ta som lausu her. Hungur, pestilensa og jordskjelv. Hva stendes for føreske King James? Tu tjau skal ruse mot tjau, og kongadømme mot kongadømme, og det skulle være hungersneier, og drepsøtter, og jarskjoltar, og imsum støvun. Ja, det ordet her, drepsøtter. Dal hever et ordet vi. Jeg helt ikke han heida vi, men han hever det. Hungur, drepsøtt og landskjolte. Truting. King James. For nation shall rise against nation, and kingdom against kingdom. And there shall be famines, hungersneier altså, and pestilences, til drepsøtt, til sjuka som dreper folk, and earthquakes in diverse places. Famines, pestilences, earthquakes. Hungersneier, drepsøtter, jarskjoltar. Hungur, pestilensa, jordskjelv. Det skal være hunger, pestilense og jordskjelv. Ja, det det ordet her, det skal være vi. Og det så sannelig vi i føreske King James spyr ikkje bort. Så det nummer 13, og Matteus 25:13. Sørste versen her øyre standa, og i kvarjon menneskesonren kjemur. Men til manglar sjåan ikkje klotten spyr ikkje bort. Spyr ikkje bort. Men vi leser her skrøter. Vætje tøy at tid vita kvørstje kvann det etla kvann tøyma, og i menneskans sonur kjemur. Han hevda vi, til du vet at hver dagen la tøyman, og i hver menneskans sonur kjemur, på hvilken menneskens sønn kommer, sier du? Men hva sier disse klotten her? Vet ikke tøy, til du vet at hver dagen la tøyman, så mennesken, og i hver menneskens sonur kjemur, ta manglar. Nu talar jag det om tjoj, ta vet du vel. Du kan ønske av det kan gjøre. Vet ikke tøy, til vet jo hver dagen til tøyman, sier Viktor. Så det bare skimma mjölk. Guds ord, King James, ligger her.
Matteus 25:13. Watch therefore, for ye know neither the day nor the hour, wherein the Son of Man cometh. Alt verset stendur her. Føreska King James ligger her. Vært ikke þess vegna. Tog du vita hverski dagen edla tøyman, og i hverjon menneskesånerinn kjemur. Hesa farva årene mangla uttikkara såkallahu Bibelen. Ikke i Guds Bibel. Nei, Guds Bibel, hon hevda vi. Tui hava vit, så døyligan fri. Så kommer vi til nummer 14. Lengt lunge, hur i mål ryggen av stande her. Matteus 25:31. Høylavu englaner. Høylavu englaner. Skal det være, annars det ikke Guds ord. Men ta og i menneskans sonur kjemur og i herlighet sunnare, og atler teir heilavu. Sagt du heilavu? Atler teir heilavu. Heilavu. Onglaner vi honum. Ta skal han sita av sine herlighets trónu. TH. Trónu. Ja. Så da klottaner. Det var vers 31. Men ta i menneskesånne kjemur dårlig søyne, og atler ønglaner vi honom. Ta skal han sita i dørtar ha sett søyne. Atler ønglaner vi honom, gjemmer kraft. Satans ønglar kanskje øysne. Så var sikna. Her til man slett ikke vera. Kom ikke vitt der til alle. Kom helt ikke vitt her, Viktor. Men ta i menneskesånne kjemur dårlig søyne, og atler ønglaner koma vi honom. Ta skal han sita i ha sett dørtar søyne. Piss og papir. Tog Guds ord sier, så løs her. When the Son of Man shall come in his glory, and all the holy angels with him, then shall he sit upon the throne of his glory. Holy angels. Gamla danska, vi kan slå opp i hendene. Og alle hellige engle med ham. Hellige engle. Hellige engle. Hellige engle. Heilavu onglaner. Føreska King James. Men ta i menneskesånne skal komme i dårdsøyne, og atler hinner heilavu onglar vi honom. Ta skal han sitte på trónu dårdar søyner. På trónu dårdar søyner. Heilavu onglar. Holy angels. Viktor og Dahl. Til helvetes vi tykkara helvetes forbannavur perversjonen av Guds åre. Og Jesu Kristi durdsama navne. Amen, amen, amen. Guds ord stendur over til King James, føreska King James, gamla danska, og tan vittnesbord skrøter gav okkon i 1823. Takk skrøter. Amen.